Så får du en liten luke. Ja, og så treffer Husebekk Gunnarsen der borte. Da er det altså Theo Johansen som leder. Ja. Går han da? Jeg skal si at han, vi ser at Husebekk har distansen der borte. Han har noen problemer. Gunnarsen kommer til gang igjen. Håper seg fantastisk at det Johansen ville kjøre mer kart derfor han kjører mer fall, men han har ikke kjørt. Ah, Gunnarsen kom til! Det kan være derfor han snurrer han. Ja, han har kun kjørt to omganger, da. Kjørte første omgangen i går og siste omgangen i dag. Ja, nå kan Kari seg opp til en A-finale. Ja. Ja, det er det. Går andre utsporet der, da kommer Eidal og passerer. Det spiller ingen rolle, for det er de to som nå kjører om å få være med i A-finalen. Oi, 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 Eidal, han bommer litt der. Da passerer Johansen der. Hei, hei, hallo, du tar jo ledningen. Eksempel på gode sjåfører som forholder seg til det gule flagget. Ja. Bakker nå står litt skjevt på den inn til Gunnarsen her. Det er ikke kast, men det er ikke så lett å avortere da. Nå ser de at de når en Gunnarsen her, så har de sett at Husebekk står der oppe, så vet vel begge to at det de har dette i sin dule hånd. Går Eidal i andre avisbordet, gjør det litt det. Gunnarsen er høflig og slipper Eidal forbi, vil ikke lage noe trøbbel der. Jeg får fortsatt Theo Johansen i ledelse her. Eidal. Da er vi Colin Gunnarsen. NMK Elverum.